bussen 2017! Er du med da? Karl Aksel Jansen fra Dugnadsinn TV. Nå jeg på Nordstrand for å sjekke ut et forspill til den feteste russebussen i hele Norge. Kom igjen, nå går vi. Ut på verandaen så det beer pong. Da var han plutselig russ igjen. Jeg har fått opp party til andreplass, og når jeg kommer til bussen 2017, så faen drar de meg på andreplass. Jeg tenkte jeg måtte gjemme meg litt fra politiet. Der kommer bussen! Wow! Er det noen som har tatt Kongla? Ja, Kongla er det mye av. Jeg vil egentlig ikke si det på TV, men her på Nordstrand så har vi Louis-dress, russedress, Louis Vuitton, og så knipser vi, og så er dama nede. Skal vi bare drite i spørsmål og heller gå og kose oss? Bli med, bli med, bli med! Bli med. Har du type her? Nei, jeg har ikke det! Det er noe du ser! Bare ta så pass opp, her er bussen! Kåken bare flyr, så hold den bussen! Så det er bare å se på den bussen, og vi hedrer den! Bare ta så pass opp, her er bussen! Kåken bare flyr, og ingen holder den bussen! NBK, de vet jo hvem bussen, og vi tar det hjem! Vi står her med Petter, for faen! Hvem er den diggeste på Paradise Hotel? Den diggeste på Paradise Hotel? Alexander! Alexander er jævla digg. Og Morten! Martine Lunde. Og Morten. Hva med han der Petter? Han Petter er jævla digg han da. Ja, ikke sant. Tusen hjertelig takk for oss. Bussen 2017, eneste bussen i år, eneste bussen. Husk dette navnet. Shoutout til Karl Aksel, shoutout til Dugnadssiden, shoutout til alle sammen som ser på. Ha det bra!